La talvera, det betyr, har Pascal forklart, talvera på okcitansk den plassen der de vender når de skal pløve, og den må de pløve etterpå, for å ta den til slutt. Det heter vende, hva du kaller det? Du lærte meg. Jeg kaller det for vendeteig. Vendeteig, ja. Det der de vil ta til slutt. Det liksom friområdet. Et maintenant, Daniel, c'est à vous de commencer, et la scène, c'est à vous.
Merci